Nei, det får du vente og se, men bare følg med på det treet der. Okay. En bursdagsoverraskelse i dag var helt sinnssyk. Jeg har aldri vært med på noen ting lignende. Jeg har aldri sett noe så sykt i hele mitt liv. Her er det. Jeg ble jo skremt. Jeg fikk jo vondt i magen når jeg så de gutta komme inn. Og følte at bare, å shit, de er for nære. PC blir jo helt gira når han ser på dette her. Men det skjønner jeg. Altså, det er helt umulig å sitte der oppe på toppen og ha to personer som kommer flyvende i 250 km i timen og passerer deg under hodehøyda i en meter fra deg. Det er helt umulig å ikke bli... miste pusten av det. Så du at beina gikk for han faren var. Han var lavt, altså. Ja, begge to var jo lavt. Ja. Ja. Fy faen! Det var helt sykt jeg noensinne har sett. Det er uten tvil det råeste jeg noen gang har sett på, innenfor basehopping. Jeg har aldri sett noen fly nærmere. Jeg har aldri sett... Det er sånn at hårene reiser seg på kroppen din. Jeg kan... Fy grisen. De kommer som raketter. Men, levende raketter. Bare rett mot oss, og... Så jeg fikk komme helt sånn følelsesmessig ubalanse i det den passerte, og ja, det var helt merkelig, merkelig opplevelse å se på det. Det var så ekstremt at det var bare helt sånn, helt rart.